Den første synagogen i Trondheim ble grunnlagt i 1899 og lå her i Sankt Jørgensveta nummer 7. Det mosaiske trossamfunn ble så grunnlagt i 1905, men allerede i 1920 så hadde trossamfunnet 326 medlemmer, og da ble disse lokalene for små. Det var årsaken til at man så flytta synagogen til den gamle stasjonsbygninga på Kalvskinnet. Stasjonsbygninga ble reist i 1864, den gangen jernbanen gikk sørover over Elgeseter. Den nye synagogen ble innviet 13. oktober 1925. Etter at tyskerne okkuperte synagogen i 1941, ble lokalene benyttet til innkvartering av soldater. Og da freden kom, var bygningene ille tilrett. Det måtte omfattende reparasjoner til, og synagogen ble ikke åpnet igjen før høsten 1947. Vi er nå i hjertet av det jødiske Trondheim, i Brattørgata. Jødeparagrafen i Norge ble opphevet i 1851, og på 1880-tallet så begynte en del tilflytting av jøder til Trondheim, hovedsakelig fra Sentral- og Østeuropa. De bosatte seg i den såkalte Nærbyen, her rundt Brattørgata, mellom Fjordgata og Olav Tryggvasons gata. Det området de kom til den gangen var ikke av byens bedre, det var nedslitt, og her lå det diverse småbutikker og vertshus og bordeller. Vi står nå utenfor Brattørgata 12B, som var hjemmet til jødiske David Isaksen. Her bodde han sammen med kone og to barn. David Isaksen var født i Bergen i 1898, og foreldrene hadde kommet hit fra Polen. I januar 1942 ble David arrestert sammen med broren Wulf og tre andre for å ha lyttet på radiosendingene fra Storbritannia. De ble først ført til Vollan, og deretter til Falstad, og så tilbake til Trondheim igjen for å bli stilt for en tysk politirett. Tiltalen var å ha spredt propaganda for en fiendtlig makt. Den ene av de medtiltalte var svensk statsborger, og han ble frikjent. For de andre var dommen mer eller mindre avsagt på forhånd, og broren Wulf og David ble henrettet på Falstad 7. mars 1942. Ytterligere en bror ble senere ført til Auschwitz og drept der. Mens kona og de to barna, de overlevde krigen. Etter at tyskerne beslagla synagogen i arkitekt Kristis gate, flytta det mosaiske trossamfunnet i Trondheim sine aktiviteter til metodistkirka. Her holdt de sine gudstjenester i skjul helt fram til deportasjonene i 1942. Og deretter ble torene og andre gjenstander gjemt under ei trapp og kunne hentes fram etter frigjøringa i mai 1945. David Isaksen var en av 125 jøder fra det nordenfjelske Norge som ble offer for nazistene sine forfølgelser. Dette her utgjorde omtrent halvparten av hele menigheten i Trondheim, og det mosaiske trossamfunn i byen var den av de nordiske menighetene som ble hardest rammet av holocaust. I Trondheim i dag finner vi flere minnesmerker knyttet til holocaust. I 1997 åpna det jødiske museet i lokalene til det mosaiske trossamfunn. I 1994 begynte man i Tyskland med å legge ned såkalte snublesteiner i bygrunnen på steder med tilknytning til enkeltoffer for holocaust. I Trondheim finner du totalt 65 sånne steiner. I tillegg til snublesteinene og det jødiske museum, finner vi også andre typer markeringer av jødenes skjebne under krigen i Trondheim. Som for eksempel plaketter på hus, oppkalling av gatenavn og individuelle minnesmerker.